ekstra fint når han Matteus forteller at svigermora til han Peter ikke bare ble frisk, men at hun umiddelbart sto opp og begynte å stelle for Jesus og følge hans. Det er lett å se for seg at han Peter hadde en god svigermor. Og at det ikke bare var han selv som hadde et spesielt forhold til Jesus, men at den utvidede familien hans også hadde det. På samme måte som Jesus hadde et forhold til dem. Det er litt artig, synes jeg, å få sånne små glimt av mennesket Jesus. Og det helt vanlige livet han også levde. Forrige søndag så handlet prekenteksten om noen andre av vennene til Jesus. En søskenflokk. Om Jesus som gråt fordi broren i søskenflokken, han Lazarus, ble syk og døde. Og menneskene rundt ham var fortvilt av den grunn. Og fikk han Lazarus livet tilbake igjen på grunn av Jesus. Men det er tårene til Jesus som virkelig viser at han, som Guds sønn, også vet hvordan det er å være menneske. Jesus, han ble hos Peter og familien hans utover dagen. Og han hadde forhåpentligvis en fin dag der i lag med dem. Oppvart av en fornøyd og feberfri vertinne. Men som det alltid skjedde når Jesus var i nærheten, så gikk ryktene fremfor ham. Så ut på kvelden så samlet folk seg utenfor huset der han var. Og siden ett av ryktene om Jesus nettopp var hans evne til helbredelse, så hadde de som kom med seg noen av de mange, mange som trengte hjelp i deres omgangskrets. Og de var heldige. Og Matteus forteller at Jesus drev ut onde ånder og helbredet alle som var syke. Og akkurat det, skriver Matteus, det er med på å vise hvem Jesus er. At Jesus nettopp er han som profeten Jesaja profeterte om mange hundre år tidligere. Han som tok bort våres byrde og bar våre sykdommer. Det er en fin Jesus-fortelling som er prekenteksten vår i dag. En fortelling som plasserer Jesus som han Gud skulle sende. Og som gjør det på en nesten litt sånn heimekoselig måte. Med besøk og svigermødre og godt stell og helbredelse. Men samtidig som de forskjellige fortellingene om Jesu under og helbredelse er fin å lese, så er de nesten litt provoserende såg. I alle fall i møte med sykdomshistorie som ikke ender med helbredelse, men med død. Og det er på tross av både gode relasjoner til Jesus og mye bønn om hjelp. Det er vanskelig det der. At vi blir oppfordret til bønn av Jesus selv, og så opplever så mange av oss at bønnen ikke blir besvart. For helbredelser skjer uhyre sjeldent, bortsett fra akkurat i de historiene vi finner i Bibelen. Eller, det er egentlig ikke helt sant. For mange blir frisk her hos oss også, fordi vi har et oppegående og velfungerende helsevesen. Og vi har et politisk system som gjør at vi har råd til å benytte oss av det når vi er syke. Det er mange gode ting skattepengene våre er med på å betale for. Og de helbredelsene kan vi så absolutt også takke Gud for. Og i noen tilfeller så blir også mennesker nå for tiden friske igjen på helt uforklarlig vis også. Allikevel, de aller fleste blir det ikke når de har fått en dødelig sykdom. Jeg har i løpet av de årene jeg har vært prest, og det begynner å bli en del år etter hvert, hatt mange samtaler med mennesker som er alvorlig syke. Og veldig ofte kan de fortelle om hvor mye både dem og andre har bedt. Hvor er svaret på bønnen vår når vi kommer til Jesus med dem vi er glad i, og så dør de allikevel? Og hva betyr det egentlig når Matteus skriver at Jesus tok på seg sykdommene våre og bar smerten, og viser tilbake til profetien om han som skulle komme som frelser? Vi har jo det store svaret,
at Jesus faktisk døde og sto opp for vår del, og at han på den måten bana veien for oss inn til Gud. Men hva er svaret i det helt nære, når dem vi er glad i ligger for døden? Ikke gammel og mett av dagen, men midt i livet. Jeg husker en mann i Harstad som imponerte meg stort. Det er mange år siden nå, men jeg har ikke glemt det. Han hadde kreft, og han visste at det bare var snakk om vekke før han kom til å dø. Han trodde ikke lenger på helbredelse, men han holdt motet oppe. Jeg vet jeg kommer til å dø, sa han, men jeg har innfunnet meg med det. Og jeg er så spent. Jeg er så spent på hva som egentlig er bakom døden. Tenk å kunne møte døden sånn, med spent nysgjerrighet, og uten å være redd. Det var kanskje også svar på bønn. Og det er ikke så lenge siden jeg snakket med en annen dame. Hun hadde kreft, hun også. Og hun var like trygg i påvente av døden. Men hun fant motet i den situasjonen hun var i på en annen måte. Og jeg har fått lov av familien til å fortelle dette. Det er så mange som ber for meg, sa hun. Jeg håper på helbredelse. Og det håpet gjorde at hun klarte å være til stede på en god måte i livet sitt, også de siste vekkene hun levde. Hun visste også at døden kunne komme, og hun var ikke redd. Men for hun var håpet om mer liv her en god måte å møte også det livet hun trodde på etter døden. Det er mange måter bønn kan omslutte oss på, og det er mange måter Jesus kan helbrede på. Jesus kom inn i huset til han Peter og rørte ved handa til svigermor hans. Han viste at han var der. Han viste at han brydde seg. Han viste at han var klar til å bære både sykdommen og smerten hennes. Og heldigvis får vi lov til å tro og håpe og erfare at Jesus er der for oss også. Ikke alltid sånn som vi skulle ønske det, men alltid med omsorg og kjærlighet. For også i dag rekker Jesus ut handa og rører ved oss, for på den måten å gi litt av seg selv til oss, av både mot og kraft og liv. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og blir en sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen.